denne presentasjonen så skal vi se litt på temaet læringsperspektiver. Og det her er del 1 av læreplanmålet. Å beskrive ulike perspektiver på læring, reflektere over hva som hemmer og fremmer læring, og vurdere egne læringsstrategier. Det siste der skal vi ikke gjøre noe av i dag, men de to første, og spesielt den første, det om perspektiver, er det denne presentasjonen går ut på. Det med læringsperspektiv eller læringsstrategier, det kommer i en senere video. Så da vil jeg gjøre det på følgende måte. Først vil jeg snakke litt om det behavioristiske perspektivet. Så går jeg videre til det kognitive, det sosialpsykologiske og til slutt det sosialkognitive. Den sosialkognitive teorien, den har tidligere blitt kalt sosial læringsteori og settes ofte under behaviorisme, men jeg har satt det seg litt separat fordi den har elementer av flere av de her i seg. Så er det også en del lærebøker som har flere perspektiver enn dette her, men jeg mener at det her skal være mer enn tilstrekkelig for det læreplanmålet ber om. Når dere skal gjennomgå denne presentasjonen her, så er den stappa med ganske mye teori. Og som et hjelpemiddel så kan det være lurt å bruke tabellen på neste slide. Det kan være en måte å få oversikt over all teorien på og få det inn i et skjema. Når du da har det i det skjemaet der, så kan du få ganske god oversikt og se på den hvis du skal pugge det igjen. Så da hovedpoenget til hver teori, de viktigste begrepene, de viktigste psykologene, eksperimenter som er gjort og kritikk. Mye av kritikken her er egentlig litt sånn historisk, fordi sånn vi ser på det nå, så er det ikke en av disse teoriene som er riktig og resten feil. De er liksom, de har noe riktig ved seg alle sammen, og så sammen så utgjør de en ganske god, et godt syn og et godt teoretisk fundament på læring. Så da tenker jeg begynner med behaviorismen. Behaviorismen, den kalles også atferdspsykologien på norsk. Det vil si vi bruker stort sett begrepet behaviorisme. Og hovedpoenget til behaviorismen, det er at mennesket lærer gjennom påvirkning i miljøet. Så det er miljøpåvirkningen rundt oss, former hvem vi blir. Behaviorismen er ikke opptatt av individuelle forutsetninger, altså arven vi kommer med, eller de individuelle tankene vi gjør oss i hjernen vår, i hvert fall ikke de sånne klassiske hardcore behavioristene, men de tenker på hvordan omgivelsene former oss. Menneskers atferd og reaksjoner er bestemt av omgivelsene, det vil si hvilke stimulus man blir utsatt for. Og i behaviorismen så har man også en sånn stimulus-respons-modell, altså du blir utsatt for noe, og så reagerer du eller responderer du. Det kommer tydeligere fram i løpet av presentasjonen. Og her skiller man da mellom klassisk betinging og operant betinging. Og de skal vi gå dypere inn i nå. Her er et veldig kjent sitat av en veldig kjent behaviorist, John Watson. Hvis dere leser det sitatet, det er langt opp på engelsk, så jeg skal ikke lese hele nå, men hovedpoenget her da, er at Watson mener at han skal kunne klare å få, dersom han har et friskt barn, et friskt menneskebarn, så kan han få det til å bli hva som helst. Så lenge han kan få miljøet, han kan gjøre det til akkurat hva han vil. Om det er en doktor, om det er en advokat, om det er en musiker, og så videre. Så han mener at det kun er miljøet og liksom kun det som former deg. Og at så lenge du er et friskt spedbarn, så kan du få det barnet til å bli hva som helst. Det er ikke noe annet som ligger i deg som er avgjørende for hva du klarer. Og det er heller ikke noe sånn selvstendig tenkning på samme måte som vi vil tenke i dag da. Så det er en ganske radikal tanke at du skal kunne klare å forme barnet til absolutt hva som helst.
Og det skal vi etter hvert se at han har prøvd på i noen eksperimenter også. Klassisk betinging, det handler om at du rett og slett lærer på en litt sånn ubevisst måte. Du knytter noe til en refleks du har. Du lager på en måte en refleks. Dere kan for eksempel tenke dere at det er noen av dere som kanskje trener en del, og dere har hatt noe treningsmusikk. Og så har du kanskje merka at en gang når du ikke har trent, så hører du den sangen du hørte på da du trente, så blir du umiddelbart gira i kroppen. Og det er et eksempel på klassisk betinging. Det vil si at du har lært kroppen din å liksom bli gira av den musikken. Hjernen din og kroppen din kobler den musikken til det å trene. Så når den musikken spiller av, så går du liksom umiddelbart i treningsmodus. Så klassisk betinging er en læringsform der en allerede etablert refleks knyttes til et nytt stimulus. Stimulus her da vil f.eks. være musikken. Du har en refleks om at du trener, og så har du hver gang du har trent, så har du hørt på en type musikk. Og derfor har du lært en kobling mellom musikken og treninga. Så da kobler du rett og slett det å bli aktivert i kroppen i form av trening med den musikken. Da lærer du en sammenheng der, da. Og da gjør du ikke noe aktivt for å lære. Det er jo ikke sånn at du da har gått og tenkt på at ok, nå må jeg bli gira, derfor har jeg knytta denne musikken her, eller derfor blir kroppen min gira av den musikken her. Det er noe som skjer ubevisst, ikke sant. Det er ikke sånn at du går aktivt inn og gjør noe der. Du kan jo bruke det aktivt når du kjenner til kunnskapen, og sånn, men det er i utgangspunktet ikke en aktiv læringsprosess. Så har du da eksempel julemusikk. Kanskje noen som kommer i god julestemning når de hører sånn type musikk. Posttraumatisk stressyndrom. Det er jo ofte da fordi du har opplevd en veldig sånn en veldig alvorlig hendelse. Altså en ulykke, type bilulykke for eksempel. Så kanskje du har fått et veldig sånn, det er et veldig dramatisk stimulus da, hvor du rett og slett har opplevd en krasj, og kroppen din har gått i krisemodus, og så har du da lært den koblinga. Så når du ser en bil seinere, eller liksom ser noe som ligner, så har du lært deg en kobling mellom fare og bil for eksempel. Så det er en av de mer dramatiske koblingene du kan gjøre. Eller vibrering i mobiltelefonen er også skrevet. Det at kanskje du hører vibrasjon i telefonen et eller annet sted, så tar du deg umiddelbart til lomma eller tenker at å, nå ringer telefonen min. Men det trenger jo ikke være den. Men du har kobla det, hjernen din har kobla det, at vibrasjonslyden, det betyr at noen er ute etter å kontakte deg. Og da er det en rekke, eller det er mange eksperimenter da, som har sett på det her med klassisk betinging. Men de to viktigste, det er Pavlovs hunder og Albert Aarrotta, som vi går videre inn på nå. Et av de mest kjente eksperimentene i psykologihistorien er Pavlovs hunder. Og Ivan Pavlov var en russisk forsker som så på noen hunder, forska på de, og da han ringte i en bjelle, så han at plutselig hundene begynte å produsere spytt. Han hadde vanligvis gitt dem mat, og da begynner de å sikle når de ser mat og spiser mat, men han syntes det var rart da at de begynte å sikle allerede når de bare hørte lyden av bjella. Så det betydde at hundene hadde lært en ubevisst fysisk respons og kobla bjella til maten. Og da i denne foilen her så kommer det en del fagbegreper. Det viktigste er å skjønne hovedpoenget. Og da har man det man kaller en ubetinget respons. Det er naturlig atferd. Når en hund spiser, eller når en hund ser mat, så er det naturlig at hunden begynner å produsere spytt. Det er en naturlig fysisk respons. En betinget respons, det vil være lært atferd.
Det vil si at når du har lært noe som ikke er naturlig i utgangspunktet, så er det en betinget respons. Sånn læringsprosessen går her da, så er første stimuluset da en bjelle som ringer, og når Pavlov ringer med den bjella, så blir hunden oppmerksom. Det er en naturlig respons. Hunden hører en lyd, retter oppmerksomheten mot bjella. Det andre stimuluset vil da være mat, og når hunden ser maten, så begynner den fysiske prosessen med å produsere spytt. Og det er også en ubetinget naturlig respons, en fysisk respons for å liksom, ok, nå må jeg spise. Den lærte responsen, eller den betingede responsen, blir da hunden hører bjella. Hunden begynner å sikle når den hører bjella, fordi alle gangene den har hørt bjella før, så vet den at den får mat. Bjella er et tegn på mat, derfor kobler hunden da den prosessen med å produsere spytt til det å få mat. Så med en gang en hører bjella, så har man lært seg koblinga å produsere spytt. Det er da en betinga respons. Så det er kanskje høres vanskeligere ut enn det er, men hovedpoenget er at hunden lærte seg koblinga mellom bjelle og mat, og dermed lærte seg også en fysisk respons ved at man produserte spytt på grunn av det. Og det illustrerer jo da hele den klassisk betingning-poenget. Et annet eksperiment om klassisk betingning som har vært viktig i psykologihistorien, det er eksperimentet med Lille Albert. Dette er kanskje også et av de mest kritiserte eksperimentene, og vi kommer ganske raskt inn på hvorfor. Hele utgangspunktet var det at behavioristen John Watson, en veldig, veldig kjent forsker, han ville lære mennesker å bli redd ting. Han mente at han kunne forme hvem som helst til å bli hva som helst, og han ønsket da å liksom dokumentere det, at man kan lære mennesker å bli redde. Og den måten han tenkte at det var forsvarlig å gjøre på, det var rett og slett å prøve å lære barn frykt. Rett og slett lære barn å bli redd ting. Og da var forskningssubjektet han hadde der, eller den deltakeren han hadde, det var da et lite barn som heter Albert. Og Albert, han var i utgangspunktet en veldig sånn tillitsfull gutt. Han hadde naturlig tillit til verden og var ikke redd for ulike dyr. Men så viste det seg etter hvert at det skulle det skje noe med. John Watson, han, eller det kan si det sånn da, eksperimentet startet med at Albert ble presentert for ulike dyr, deriblant rotter, derfor kalles også eksperimentet ofte Albert og rotta. Og når Albert så denne rotta og andre ting, så ble han ikke redd. Han bare så på det og tenkte at det var normalt på en måte. For å lære Albert å bli redd rotta, så begynte Watson å spille en veldig høy og ubehagelig lyd hver gang rotta ble plassert hos Albert. Og det var ikke bare rotter, men det var også ting som masker og andre ting da. Men når da hver gang, ikke sant, hver gang han så en rotte, så spilte Watson en veldig høy lyd i øret på Albert, som gjorde at han ble veldig skremt. Og det da endte med er, akkurat som hunden som koblet bjella med maten, så kobler Albert rotta med lyden. Så hver gang Albert ser rotta, så har han en ubevisst kobling til den ubehagelige lyden, og blir da rett og slett veldig redd, og begynner å gråte, og prøver å krabbe vekk. Så til slutt så koblet Albert lyden til de ulike dyrene, og Watson hadde lært frykt inn i et stakkars, stakkars lite barn.
Og det er da et av de mest kritiserte eksperimentene som finnes, og det sier seg jo litt selv. Det at en forsker tar et lite stakkars tillitsfullt barn og lærer det å være redd for ting, det er jo ikke etisk forsvarlig. Den ligger, altså jeg vil anbefale dere å gå inn på den linken som er her, og rett og slett se på det eksperimentet. For det er litt påfallende og ganske drøyt egentlig. Så ta en kikk på den. Når vi nå snakker om operant betinging, så er det en litt mer bevisst form for læring. Det er rett og slett læring gjennom konsekvenser. Operant betinging er en læringsform der stimulus inntreffer i situasjonen som en konsekvens av hva forsøkssubjektet gjør. Litt teknisk, men det handler om at du lærer basert på hvilke konsekvenser det du gjør får. Det er sånn typisk oppdragelse. Dersom du gjør noe bra, så får du noe, ikke sant? Da får du en forsterkning, da får du noe, kanskje du får ukelønn. Hvis du gjør noe dårlig, så kanskje du blir fratatt ukelønna di, eller at du får en straff, for eksempel. Så der er den som lærer, den er aktivt handlende, og det er en mye mer bevisst form for læring enn den refleksbygginga som klassisk betinging er. Igjen litt teknisk, responsen kommer før stimuluset. Mens du da lager en refleks med stimulusrespons på klassisk betinging, så er det her sånn at responsen vil jo bestemmes ut fra hva du gjør. Hvis du gjør noe bra, så får du kanskje en bra konsekvens. Hvis du gjør noe dårlig, får du kanskje en dårlig konsekvens. De mest aktuelle eksperimentet som vi øyeblikkelig skal se litt på, det er Skinners rotter og duer. Men det er flere kjente behaviorister som har gjort eksperimenter her, og dere kommer til å finne ganske mye morsomt på YouTube. Da er det tre begreper som er viktige her, og det er forsterkning, straff og avvikling. Og i operant betingning skiller vi da mellom forsterkning, som kan være positiv eller negativ. Det høres litt sånn, det her er det ikke snakk om at det er bra eller dårlig, positiv og negativ her vil si at det er du legger til noe eller du fjerner noe, pluss eller minus. Så en positiv forsterkning, det vil være at ok, du har jobba bra, derfor får du en belønning, derfor får du penger. Det er positiv forsterkning. Negativ forsterkning, det vil være at ja, jeg ønsker at du skal fortsette å jobbe bra, men så er det noe som forstyrrer deg, da tar jeg det bort. Kanskje er det sånn at du har masse støy rundt deg, og da for at du skal jobbe bedre, så fjerner vi det støyet. Det vil være en negativ forsterkning. Straff, den kan også være positiv og negativ. Og igjen, det er ikke bra eller dårlig. Det er, å bli straffet er jo dårlig. Så, eller det er tegn på dårlig atferd. Så når du da har gjort noe, en positiv straff, det vil være at du for eksempel får en anmerkning når du har gjort noe dumt. En negativ straff, det vil være at jeg for eksempel, eller foreldrene tar vekk videospillet til noen fordi de ikke har gjort leksene sine. Da fjerner du noe, ikke sant? Når du får en anmerkning, da legger du til noe. Men når du tar vekk videospillet, så fjerner du noe. Så du legger til eller fjerner noe som en form for straff, da. Og det siste er da avvikling, der ingenting oppnås, og det heller ikke blir noen form for læring. Da er det rett og slett sånn at hvis du fortsetter å gjøre et eller annet, og det ikke kommer noen konsekvenser i det hele tatt, så forsvinner den atferden. Da lærer du ikke noe. Vi legger til enda et forskernavn i behavioristboksen, og den forskeren vi snakker om nå, det er en som heter Skinner, B.F. Skinner, hvor det da Skinner er etternavnet hans. Og han forska systematisk på dyr. Behavioristene var jo de som liksom fikk mye av det eksperimentene inn i psykologien, og han er en av forkjemperne her da. Så han
gjorde forsøk på blant annet dyr og rotter, hvor han satte de i en boks. Grunnen til at han hadde de i en boks, var at der kunne han observere de, og der kunne han kontrollere de. Og da var det tydelig hva det var dyrene lærte av. Så han hadde da full kontroll i denne Skinner-boksen. Denne boksen hvor han da eksperimenterte på ulike dyr. Og han, som Watson, eksperimenterte blant annet med rotter. Og en ting han for eksempel gjorde, var at han hadde rotter inn i en boks, som da kunne dra i en spak. Hvis de dro i spaken, så fikk de mat. Og da lærte de seg koblinga mellom spaken og mat. Hver gang jeg drar i den spaken, så får jeg mat som jeg kan spise. Og da fortsatte de å trykke og trykke på den spaken, til de hadde spist seg mette. Og lærte at, ok, her er det faktisk en kobling. Og da lærer de seg det bevisst. Det er ikke som en klassisk betinging, at det er en refleks som sånn automatisk oppstår, men her er det rett og slett en bevisst forståelse av at, ok, når jeg drar i den, så kommer det noe der. Og han har brukt det her systemet til å lære rotter mye forskjellige ting. Blant annet så har han hatt noen sånne større labyrinter, hvor de da får forsterkning for å gå ulike steder og sånn. Dersom det blir tomt for mat, så gjør de det mindre og mindre, og avlærer seg etter hvert den responsen. Hvis de fortsetter å trykke og det ikke kommer noe mat, så er det ikke sånn at de fortsetter med det i evigheten. De slutter etter hvert. Et annet ganske morsomt, eller i hvert fall litt morsomt, synes jeg, finurlig eksperiment, det er duer som spiller pingpong. Der er det rett og slett sånn at den dua som klarer å få ballen over på siden til den andre dua, den blir forsterket med litt mat. Så de spiller ganske, altså ser du at de da rett og slett nikker på denne ballen frem og tilbake. Det er litt interessant. Det ligger da på den YouTube-linken som jeg skal legge ved, som ligger i PowerPointen her. Hovedkritikken til eller mot behaviorismen er det at den i stor grad neglisjerer vår indre mentale opplevelse, altså vår indre kognitive tanker, de ble ikke ordentlig anerkjent av behavioristene, og i hvert fall ikke de som var pur behaviorister. Vi har en hjerne som er aktiv, og vi styres ikke bare av stimulus-respons-forbindelser. Det er ikke bare sånn SR. Og vi er i stand til å reflektere over det vi ser. Ting vi mottar, og når vi gjennomgår et stimulus, så vil mennesker respondere forskjellig, og de vil ofte tenke over det, og reflektere over det, og kanskje ha en innsikt rundt det. Og det er da en naturlig overgang til neste perspektiv. Som da er det kognitive perspektivet. Det vektlegger da at vi er tenkende individer, ikke bare stimulus-respons-forbindelser. I behaviorismen så var det den koblingen mellom stimulus og respons som var sentralt. Når vi nå historisk kommer litt nærmere det kognitive perspektivet, så legges også til vår tolkning og oppfattelse av verden. Så da er det S-O-R, og da står O-en formelt sett for organisme, men det er på en måte hjernen som er viktig her da. Så det er ikke bare S-R, men S-O-R. Behavioristene hadde på en måte, de hadde ikke den mellomgreia her, altså den individuelle tolkningen og tanken. Så stimulusene vi mottar, de bearbeides i hjernen før vi gir en respons. Det er ikke sånn at hver gang jeg ser en ost, så spiser jeg den osten fordi jeg er glad i ost. Jeg ser en ost, tenker over, ok, kanskje det hadde vært godt med litt mat nå, og spiser den. Eller så ser jeg kanskje osten, tenker over at den er ikke bra for meg å spise nå, og lar være. Det er en mellomfase her da, som
ikke blir tilstrekkelig forklart fra det behavioristiske perspektivet. I tillegg så kan vi også nevne kognitive skjemaer, som ble nevnt i den forelesninga om kognisjon. Så vi, det her er generelt i det kognitive perspektivet, da, men vi tar til oss informasjon i mentale skjemaer. Noen ting legger vi bare rett inn i skjemaet, vi samler inn informasjon. Og da er det det som kalles assimilasjon, at jeg legger til ny informasjon i skjemaet. Andre ganger så må jeg endre på skjemaet mitt, som da kalles akkommodasjon. Når jeg endrer på skjemaet mitt, så er det litt mer mentalt krevende enn det å bare legge til ting. Og disse skjemaene er konstant under utvikling. Så når du lærer ting, så fyller du på skjemaer. Og noen ganger så må du endre på ting du allerede hadde der fra før av. For å illustrere denne individuelle tanken, så har Wolfgang Köhler gjort et veldig godt eksperiment. Det var da med sjimpanser. Han hadde en gjeng sjimpanser som fikk ulike utfordringer de aldri hadde vært i før, og derfor ikke hadde noen klare assosiasjoner til. Det var for eksempel at det hang en banan høyt oppe i et tak, og så la de noen stokker der, noen kasser der, og så skulle man se, er det sånn at sjimpansene klarer å få tak i den bananen, at de skjønner at de bør stable opp disse kassene, og at de bør prøve å dytte på bananen med stokken. Ifølge behaviorismen så skulle ikke sjimpansene ha klart dette her, for de hadde ingen tidligere assosiasjoner. Hadde vært sånn at de hadde fått, eller liksom gradvis hadde blitt fått forsterkning og, eller straff for å gjøre ting riktig, så ville de jo kunne lære det gradvis. Men når de bare fikk en haug med ting, og ingen veileda de videre eller ga noen forsterkninger og straff, så skulle de jo bare da ikke ha lært det. Det var imidlertid ikke det som skjedde. Sjimpansene, de prøvde og feila og reflekterte, faktisk. Og de fikk etter hvert en aha-opplevelse og lærte gjennom innsikt. Det her kalles også innsiktslæring. Så man lærer liksom gjennom innsikt og ikke bare gjennom assosiasjoner. Så de prøvde, feila, så hva som og reflekterte, uten å nødvendigvis få noen forsterkning i etterkant, eller straff i etterkant av refleksjonene. Så de fikk en sånn aha-opplevelse, og fikk til slutt tak i bananene. Og det var ulike utfordringer de fikk, det var ikke bare det at de var høyt oppe. Så det er en YouTube-link som jeg kan legge ved, hvor dere kan se det eksperimentet. Men det viktige her var da at, ja, de gjorde en individuell tolkning, SOR. Så de tenkte, ok, nå må jeg prøve dette her. Og til slutt så klarte de det. Mens det kognitive læringsperspektivet tar for seg individet veldig bra, så kan det kritiseres eller sies at det ikke i tilstrekkelig grad tar med til seg det sosiale aspektet ved læring. Veldig, veldig ofte så lærer vi svært godt av og med andre mennesker. Og det er en naturlig overgang til neste læringsteori, som da er det sosialpsykologiske perspektivet. Og det ligger litt i ordet sosialpsykologi, altså psykologien rundt de sosiale prosessene. Og noe av hovedpoenget her er det at vi lærer gjennom sosial deltakelse, da gjennom å bruke språket vårt og kommunisere med andre i en sosial sammenheng. Og når vi er ute blant mennesker, så lærer vi bevisst og ubevisst av andre hele tida.
Det er ikke sånn at du er på en måte i et helt vakuum. Individet er ikke et vakuum. Individet er, når du er i hvert fall her ute blant andre, en del av andre, og vi retter oss etter andre, og vi lærer av andre hele tiden. Gode og dårlige ting, bevisst og ubevisst. Og det å lære gjennom veiledning eller instruksjon, det er vel også noe som er ganske viktig og fundamentalt for oss som mennesker. Så det å få hjelp til noe, eller det å bli satt på riktig vei, og det å da få for så vidt også feedback og lære gjennom det, det er ikke noe tvil om at vi gjør, og det er det hele, holdt på å si, skolesystemet er bygd opp rundt. En kjent forsker i den sammenheng er Leo Vygotsky, en russisk forsker, veldig kjent i pedagogikken. Han gjennomførte en hel del eksperimenter hvor han lot barn gjennomføre ulike praktiske oppgaver. Og det Vygotsky tydelig så, var at barna hadde forskjellige forutsetninger og forskjellige nivåer, og noe klarte man, noe trang man hjelp til. Og han var med da på å lage noen begreper for å illustrere dette her. Og da er det første begrepet den aktuelle utviklingszonen. Det er det rommet hvor barn eller mennesker klarer å gjøre en oppgave alene. For eksempel så kan det hende at noen barn kan få perler, så klarer de å perle uten å trenge noe hjelp til det. Så den innerste sirkelen her, det er da den aktuelle utviklingszonen. Videre snakket Vygotsky om den nærmeste utviklingszonen. Det er det rommet hvor mennesker trenger hjelp, og hvor mennesker lærer gjennom instruksjon. Kanskje hvis barna da skulle lære å spikke, så klarer de ikke det første gangen, men de lærer seg det gjennom å få hjelp av en som kan spikke, gjennom en lærer, som viser dem, ok, teknikken er sånn, prøv dette her. Så gradvis så lærer de seg det. Så nærmeste utviklingszonen er da den som da går litt utenfor den aktuelle utviklingszonen. Dersom oppgavene blir for vanskelige, så er de jo da utenfor dette her da. Så hvis de skulle lære seg å spille gitar for eksempel, og får masse veiledning på det, men klarer det ikke likevel fordi de er for unge eller ikke har musikalsk forståelse, så er det da utenfor hele sirkelen. Det som er viktig når man skal lære bort, det er da at utfordringene ikke må bli så enkle at de kan klare å løse det helt på egen hånd, og at det ikke må bli så vanskelig at man blir oppgitt eller ikke klarer det. Så den balansegangen der, det er noe en lærer veldig ofte står i. For når du er lærer så har du opp til 30 elever, og så skal du prøve å holde undervisningen i den nærmeste utviklingszonen. Altså at elevene må strekke seg litt. Det kan ikke være så lett at de kan skjønne alt sammen på egen hånd, men det kan heller ikke være så vanskelig at du må forklare alt, eller at du må svare for dem, da. Så det å sette undervisning i nærmeste utviklingszone, det er en sånn utfordring alle lærere streber litt med. Og da er det også viktig at lærerne liksom ikke dominerer for mye, eller de som instruerer, ikke dominerer for mye, for da kanskje folk føler seg trygge og får gjennomført ting, men du lærer ikke ordentlig, og det blir ikke noe selvstendig tenkning, og det blir ikke noe kreativ tenkning, hvis de voksne som instruerer dominerer for mye. Ettersom det sosialpsykologiske perspektivet går ut på læring sosialt, så kan man jo kritisere det for å ikke ta individet tilstrekkelig i betraktning. Men selv om jeg har skrevet kritikk på alle de ulike retningene her,
så kan man egentlig heller se på det som mangler. Så kan du tenke deg at alle de ulike perspektivene sammen dekker læring på best mulig måte. Det er ikke bare ett av perspektivene som er riktig, men som sagt, de ulike perspektivene utfyller hverandre. Siste teori jeg skal gjennomgå da er den sosialkognitive teorien knyttet til Albert Bandura. Tidligere så ble denne kalt den behavioristiske, eller regnet som en del av den behavioristiske retningen, men Bandura skal eksplisitt selv ha sagt at han ikke er noen ren behaviorist, så jeg har valgt å sette den utenfor, og den har en del kognitive elementer i seg. Hovedpoenget her er at vi lærer gjennom å observere og imitere de rundt oss. Og spesielt så imiterer vi modellpersoner som vi ser opp til. Det kan være mor, det kan være far, det kan være en venn, det kan være en eller annen kjendis du ser opp til, som du rett og slett modellerer. Ofte kalles dette her også modellæring. Du har lært språk, ferdigheter og holdninger gjennom å imitere mennesker i hjem og omgivelse. Så det er jo hele tiden med på å forme deg. Og da er det et kjent eksperiment som heter Bobo-dukke-eksperimentet. Der var det noen barn som fikk se en dukke. Noen av barna fikk se da moren sin slå denne dukken, mens andre fikk bare se dukken, eller mor med i rom med dukken. Det som viste seg var at dersom barna så mor slå dukken, så da de kom i rommet med dukka etterpå, så var det større sannsynlighet for at de begynte å slå. Mens de som ikke observerte noe voldelig atferd, de bare var i rommet med dokka som vanlig. Det eksperimentet da skal illustrere, det er rett og slett det at de observerte sin mor og herma etter, ikke sant? De så mora oppføre seg voldelig mot dokka og gjorde det selv, så de observerte. Og de imiterte en person de antageligvis da så opp til, en modellperson. Sånn grunnleggende så er jo noe av hovedpoenget her da, at når vi for eksempel opplever vold hjemme, hvis vi ser mamma eller pappa slå mamma, eller selv blir slått, så kan det være at vi også vil imitere den atferden. Det er på en måte et veldig sånn nedslående resultat da, om hvordan vi muligens lærer vold i hjemmet. Det som er at dette studiet her og den tankegangen, den kan også veldig fint kritiseres. Litt med samme utgangspunkt som kritikken for behaviorisme. Vi tenker jo over det vi blir utsatt for. Og det er jo sånn at det at man har blitt slått selv, eller barn som har blitt slått, de har større sannsynlighet for å slå andre. Men de aller, aller fleste som har blitt slått, slår ikke andre. Så det er en sånn grunnleggende forståelse der da, som vi må se på i statistikken. Det samme er med videospill. Noen har dratt denne her litt langt og tenkt at dersom du spiller voldelige videospill, eller se på voldelige filmer, så blir du voldelig fordi du observerer og imiterer. Men så enkelt er det ikke. Det er ganske komplekse ting. Læring er komplekst, og handling er komplekst. Og individet har en spesiell tolkning av inputtet det får. Så det er ikke bare så lett da. Men det er et poeng der. Da tenkte jeg skulle hjelpe dere litt på vei med den tabellen. Den beste måten å lære på er jo å fylle det ut selv. Hvis du er litt i tvil om du har fått med deg det viktigste, så kan du jo se på tabellen her nå.
Her har jeg fylt inn med de viktigste poengene, begrepene, psykologene, eksperimentene og kritikken. Det som er at det holder jo ikke å bare vite hva, altså å pugge begrepene og bare huske ordene. Du må jo skjønne hva poenget betyr, eller hva begrepet betyr, eller hvorfor eksperimentet er behavioristisk, og hvorfor det er kognitivt. Men dersom du har oversikt over det som står her, så har du fått med deg det viktigste fra denne presentasjonen, og du har en god forståelse av de ulike læringsperspektivene. Så det er masse begreper. Det viktigste i første omgang er at man skjønner sammenhengen, og før en vurdering så må man jo da selvfølgelig pugge inn begrepene og eksperimentene. Men jeg tenker at superdetaljert, eksakt hvordan ting skjer i eksperimenter, det er ikke så viktig. Det viktige er at man har en forståelse av hva som har skjedd, og hvorfor, at du da kan beskrive det sånn noenlunde. Det var det jeg hadde for denne gang. Kilden jeg har brukt er Store norske leksikon. Så er jeg også ganske preget av læreboka jeg har brukt tidligere, altså den forrige Psykologi 1 fra Aschehoug. Det er ikke sånn at jeg har sitert masse og brukt den slavisk, men litt hvordan jeg tenker og hva jeg vet er preget av at jeg har brukt den som lærebok som lærer. Så jeg fører den også opp her. Alle bildene er hentet fra Pixabay, de som da ikke er tegnet selv. Så da tenker jeg det er greit for denne videoen her.